Weer rondtrekt dan in. Ja, det er gode minner. Ran en bank, det er sånn som bare skjer på film. Det var sommer 1957. Jeg husker det som det var i går. Det var en ganske enkel affære. Klippet et hull i strømpebuksnåret, dro de over hodet. En liten tur opp på fars jegerhytte, og de var vel klare da.